Ok, vi er på dårlig ut, det er en jævla lang tid. Det er 100 folk før oss i køen, at det bruker 1 million år og betaler med bare 50-åringer, og jeg er rasende. Og så er det også sånn at en av pizzaene har de steikt i en, de har steikt den krigen, og hun som jobber her, hun er blanding av Britney Spears og gal. Sånn Stepford Wife. Og ellers så har jeg et anfall, simlesanfall, så jeg er gal fornøyd. Ja.